Kristus er oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Sånn har vi begynt påskedags gudstjenester i Røa i mange år, på samme måte som man gjør over store deler av kristenheten. Og det er jo, dette er virkelig den viktigste dagen i kirka, uten tvil. Og det er jo sånn, jeg tenker sammenhengen med langfredag er jo også en dag som er et sånn tyngdepunkt. Men jeg tenker noen ganger at sammenhengen mellom langfredag og påskedag er slik at langfredag, det er grunnmuren. Den sier noe om betingelsene og som huset med vegger og tak bygges på, som er påskedag, og gir oss dette huset som vi kan bo i, et hjem, en sammenheng, et sted vi hører til. Og det er flott, og det er stort, og det er grunn til å juble som vi gjør denne dagen. Vi begynner denne søndagen da med å synge en salme som stabskoret synger. Det er Kingos salme «Som den gylne sol frembryter». Så da kan dere være med å synge. Teksten skal komme, og så skal vi høre teksten for påskedag etterpå. Så at natt på natt.
Det står skrevet i evangeliet etter Matteus. Da sabbaten var over og det begynte å lysne den første dagen i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Med ett ble det et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk frem og rullet steinen til side og satt seg på den. Han var som et lyn å se til, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble liggende som døde. Men engelen tok til orde og sa til kvinnene, «Frykt ikke, jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han er ikke her. Han har stått opp, slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynd dere av sted og si til disiplene hans, han er stått opp fra de døde, og han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det.» Da skymte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade. Og de løp for å fortelle det til disiplene. Og se, Jesus kom mot dem og sa, «Vær hilset!» De gikk frem og omfavnet føttene hans og tilba ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke! Gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg.» Slik lyder det hellige evangelium. Jeg klarer å mer entydig kan ikke oppstandelsesfortellingen uttrykkes enn sånn som det er i Matteus. Nei. Her er det ikke rom for tvil, usikkerhet, knapt undring. Her slås det fast at dette skjer, og ikke bare er det noe de opplever hans nære venner, men det er et jordskjelv, og vaktene blir slått ut fullstendig, ligger som døde. Mm-hmm. Så her bankes det igjennom. Oh, ja. Sånn er det. Ja, helt klart. Men altså, det, på en måte så er det litt fremmed for meg å fortelle om ting på denne entydige måten. Det er lettere å gjenfinne seg i de andre versjonene. Ja. Ja, absolutt. Og ja, jeg synes det er lettere å... Og også dette at bare hang meg litt opp i av disse... En av den andre, Maria. De går av sted. De er redde, men jublende glade. Ja. Og det også er en sånn... Redselen forsvinner på en eller annen måte, og da sammenlignet med Markus, som jeg synes... Det er lettere å identifisere seg med dette her, at de var så redde at de ikke sa noe til noen. Det er lettere å forstå følelsene der. Og den fantastiske fortellingen om kvinnen som møter Jesus ved graven og ikke gjenkjenner han, er jo også helt fantastisk. Da, liksom. Ja. Ja, man tror, ikke sant? Man tror lettere på en måte slike fortellinger enn denne her, hvor sånn er det. Ja. Punktum finale. Det er bare en engel som lekser opp, forteller hvordan ting ordentlig er. Ja, da, og de skjønner umiddelbart at når Jesus har stått opp, og det er han de møter, så sånn kaster seg ned for føttene hans. Ja, ikke sant? Så jeg har litt sånn kanskje personlige innsigelser mot det. Og samtidig så tenker jeg, kanskje er det noe ved dette her som er viktig, og som i hvert fall jeg selv der så lett overser, at det er noen ting i livet, noen ganger hvor man ikke alltid skal ha, så liksom, er det sånn og slik, og veie på den ene siden, på den andre siden, men bare liksom sånn, sånn er det. Jeg er glad. Jeg elsker deg. Jeg tror på Gud. Ikke sant? Ja. Andre sånne bombastiske utsagn. Ja, litt som for et år siden, da det begynte, omtrent et nøyaktig år siden nå, tror jeg, med regnbuetegninger og alt blir bra. Mm. Den er litt i den gata der, at det var... Det er sånn... Man sier det, og barn tegner fine regnbuetegninger og skriver med koselige regnbuefargede bokstaver
med barnehånd. Alt blir bra. Man får en sånn god følelse av det, selv om man i øyeblikket da ikke trodde på det. Kanskje helt, men likevel så var det med å gi den der, å gi litt tro da, faktisk. Og så går det et år, og nå tror jeg ser, det er lettere å se for seg de tegningene litt sånn skittende og tråkka ned i støvet på gata. Så det er, men de er der likevel. Ja, men det er jo alltid faren til at ved sånn kritisk tenkning så kan man drepe det meste, egentlig. Mm. Slik at det er en verdi ved å noen ganger bare slå det fast. Mm. Jeg elsker deg. Selv om vi vet at kjærligheten er komplisert, og det er mange sider og mange aspekter. Eller, jeg tror på Gud. Og selv om ja, hva betyr noe dette her, og alt går bra, så blir jo ikke alt bra. Det er mye som er vondt. Men likevel, altså, sånn er det. Og at det... Ja, det kan jo være den viktigste tiden å si det noen ganger. Ja. Tenker jeg for min egen del. Noen ganger, de gangene man sier «jeg elsker deg», og det er som riktigst, så er det jo kanskje nettopp fordi det ikke føles sånn akkurat da. Ja. Det å faktisk bare bekrefte noe for seg selv, noe som man vet er sannheten, men som man ikke føler. Ja. Men altså, da står vi på det. Jesus sto opp påskedag. Det slår vi fast. Det slår vi fast. På hvilken måte har det forandret våre liv? Fordi det er jo ikke, vi jubler ikke over noe som skjedde for 2000 år siden i seg selv. Det er jo fordi vi tenker at det betyr at premissene for oss mennesker på sett og vis har blitt annerledes. Mm. Altså, ja. Langfredag så tror jeg Svein Åge sa noe om at, eller det er vel ikke hans ord, men at døden er død. At det er langfredag-budskapet, og det er det som synliggjøres på påskedag. Ja. Men på hvilken måte får vi erfaring med det? Ikke bare som en flott påstand, men som også en erfaring. Ja, det er et godt spørsmål. Jeg får lyst til å trekke fram favorittfransiskaneren min når du spør. For det er veldig fort å tenke denne forsoningstanken, eller soningsoffertanken, som Jesus tross alt sier om seg selv. Og jeg kom også på det når du sier om for 2000 år siden, at det er en sånn historisk... det er en sånn kontinuitet i dette her, som er en sånn historisk forståelse, som er vestlig da, en lineær historieforståelse. Og da synes jeg det er, når vi i dag snakker om det er oppstandelsen, det er noen voldsomme positive krefter, så kommer jeg på, da jeg leste dette her, så kommer jeg på noe han Richard Rohr har sagt da, som han refererer til John Duns Scotus, middelalderteolog, som sier at hele inkarnasjonen, det vil da si både at Gud ble menneske, og at Gud døde og Gud sto opp igjen, hele dette, det var Guds plan A, sier han. Og da ikke sånn som det har blitt forstått hvis man tar denne soningsoffertanken på alvor, at det er en sånn lineær historisk forståelse hvor Gud skaper noe som er bra, og så kløner menneskene det til. Så Gud må ty til plan B, som er Jesus, og ordne opp i. Gjenopprette det som en gang var bra. Og det er jo litt sånn med glimt i øyet, det der blir sagt med plan A og plan B, men jeg liker den tanken at hele inkarnasjonen,
og særlig den positiviteten som i oppstandelsen, den kan vi tenke på som dette var Guds plan A hele tiden. Kanskje vi kan tenke på påskedag som en forsmak på himmelen. At det er noe med det at det er sånn vi kan drømme om, lengte etter, håpe på. Mm. Det er noe av det som skjer påskedag. For det er jo viktig at vi husker, som vi har sagt noen ganger før, at det er ikke en gjenoppvekking til det alminnelige livet, det som skjer. Som det skjer med Lazarus, at han får liv igjen, og så lever han en del år til, og så må han dø. Men det som oppstandelsen er begynnelsen på noe nytt. Noe som er helt annerledes, og har andre rammer for livet, enn det som gjelder for oss her vi lever. Ja. Men det betyr vel at, jeg håper å si, dette har jo noe med oss å gjøre, det betyr at vi også kan tenke at innimellom, det er kanskje mer i sånne øyeblikk og i spesielle situasjoner, så får vi en forsmak på den nye virkeligheten, himmelrike, delvis i livene vi lever, og kanskje aller tydeligst, når vi en gang må ta farvel med dette livet her, så kan vi ha håp om at siste ord ikke er sagt, men at det er noe som venter oss. Ja. Om vi enn for mange av oss har blitt veldig uklare bilder for hva som venter oss, er likevel at det er et fellesskap med Gud. Ja, ja, ja. Ja, ja, uklare bilder, for det å lage seg teorier om hvordan det skal se ut i, la oss kalle det, himmelen, det får jo ikke blitt noe annet enn konstruksjoner som vi holder på med, men det å, hvis man kan kalle det, hva var det du sa, forsmak på himmelen, at det handler om å komme i kontakt med disse positive kreftene, oppstandelseskreftene. Ja. Men det er også spennende altså, i møte med døden, men også tenke i møte med dødskreftene som utvilsomt er mellom oss. Og ikke bare i form av at døden truer, men at skuffelse, sorg, fortvilelse, lidelse, alt det er jo erfaringer av dødskreftene. Og at oppstandelsestroen er det å tenke tanken at det er ikke alltid at livet er sånn som det først fortoner seg. Altså når ting har stoppet helt opp, og man er skuffet, en relasjon som har gått skeis, en jobb man ikke fikk, eller noe man drømte om skulle skje, ikke ble noe av, eller man mister noen mennesker som man har vært glad i. Når sånne ting skjer, så er jo en erfaring av døden. Men at oppstandelsestroen kan få oss å kanskje tenke at det er kanskje et, ikke det gamle livet, men det er noe nytt og noe annet som kan oppstå. Det må jo være en del av påskedagsbudskapet det også. Ja, det synes jeg. Så kanskje det er viktig at vi er med i jubelen påskedag, Kristus er oppstanden, døden er overvunnet. Vi har en forsmak på himmelen her. Vi snakket så vidt om den julesalmen. Ja, ikke sant, deilig er jorden. Den er jo en salme som ble skrevet da Danmark var i krig med Tyskland. Og nettopp da blir man opptatt av å si deilig er jorden,
nettopp når livet var ekstra vanskelig. Og, ja. Og så kanskje det sånn også så når vi opplever at ting kan være ekstra tøft. Altså i pandemitiden, kanskje, mm. tiden, kanskje vi da mer skjønner av himmeldrømmen, tanken, håpet. Ikke sant? Og at det viktigere enn vi noen gang at vi synger ut påskemorgen, mm. slukker sorgen, eller alle hva vi har, formuleringer som vi har i de forskjellige salmene. Ja, det tror jeg. Ja, kanskje mm. vi skal gi oss der. Og da skal vi synge ut en av de, synge en av disse salmene etter hvert. Mm. Det er jo deg hver ære, som jo også er sterke og store ord. Mm. Som man tenker, men, ja, men tenker jeg sånn, føler jeg sånn? Nei, men man sier det, og da kjenner vi noe av det, og at det gjør noe med oss. Ja. Men vi avslutter med å be salmen, sammen en påskedagsbønn. Som står i salmboka. Lovet være du, vår Gud og far. Himmelen og jorden synger av glede denne morgenen, da lyset sprengte seg vei inn i gravens mørke. Og Kristus sto opp av døden som det første av mange. Vi fatter det ikke. Det er for underfullt for oss. At det som skjedde den morgenen i gravhaugen også kan skje for oss. Derfor ber vi deg. Kom til oss, Herre Jesus Kristus. Gi deg til kjenne for oss og ta frykten bort fra oss. For bare da kan vi tro og håpe det som ingen ser. At skal også vi leve. Og i det levende håp vil vi love og prise deg, du livets seierherre, fra evighet til evighet. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldne. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da skal vi få høre deg være ære, sunget av stabskoret. Thank you.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.